Jeg flyttet for cirka 12 år siden ut til Aker. På veien til og fra huset merket jeg snart tilstedeværelsen av en stygg bastard av en bernardiner og kjøter. Nå synes jeg det var uhyggelig at ha det rasende dyr innpå meg. Spesielt om aftenen var det uhyggelig. Jeg benyttet ofte en benvei, jeg opphørte med å bruke hovedveien, og måtte alltid bruke bil om aftenen for å unngå bestet. Postbudet forteller meg at han bitt. Postbudet forlater stillingen. En ny kommer, han blir bitt og forlater stillingen. En tredje kommer en vinterdag til meg og viser hele buksen opprevet. Midtvinter i 20 grader kulde. Så ble melkegutten bitt i enden. Hyl og skrik. Ender tåler mye, sa mannen. Det er jo ikke bitt uten at det blør. Så ble feiren bitt. Han får finne seg i slikt. Det hører til forretningen. Jaså, sa feiren. Det står forresten ikke i kontrakten. Så opptrer naboen med kjøteren i en lenke utenfor mitt hus. Se på han, sa han. Den er så snill. Den sto der, dum og kjøteraktig. Når han hopper opp på dem, så skal de si Pelle, Pelle. Så slipper han den. Dette må de, som alle andre, innøve en tid med den riktige betoningen. Det går nok. Den har jo aldri bitt noen, sa han. Nå, sa jeg. Det var da rart. Postbuden rev klærne av da, sa jeg, og melkegutten. Nei, det var intet. Der sås ikke blod, og det var innenfor mitt gjerde. De mener at en hund har rett til å bite innenfor gjerdet, spør jeg. Ja, sier han. Har man hørt maken til kulturstandpunkt? Han har ikke gjort annet hunden enn sin plikt. Gutten var innenfor gjerdet, og hunden skal bite innenfor gjerdet. Vi sover ikke trygt hvis ikke vi har en slik hund. Men vi andre da, sa jeg. Skal vi andre gå utrygg på vår vei for at de skal sove trygt? Filosofer, teatergjengere og andre natteranglere ble slått over ende, og gamle tanter ble maltrakteret så de så ut som skutte kråker. Det var fullstendig krigstilstand. Men mann og kone sover godt. Ser du, Maja? Det er en flink hund. Nå kan du nok sove godt. Mannen meldtes til politiet. Politiet bød den at bindes. Hunden lot påsette en slags rem, men den kunne fremdeles gladelig bite over alle menneskeben. Den henger så løst at man kan se den langt inn i munnen, og tungen henger ut. Den fikk da også revet buksene av det femte postbud. De finner at jeg lider av hundeskrekk og nervøsitet. Hva de, herr Gunnerud, lider av, det er ingen status tager av at små gutter blir bitt til blods, eller postbuder bites, vet jeg ikke.